Alle mennesker er syntetisbulker, men ikke alle passer inn til enhver tid. Mitt navn er Kotogo, og jeg er Tetis-avhengig. Alt jeg ser og tenker er Tetis. Når jeg ser mat, bygninger og telefonbokser, tenker jeg Tetis med en gang. Denne avhengigheten har gjort at jeg har blitt et selvopptatt menneske. Jeg liker å leke alene, for det får meg til å samle ny energi til da jeg kommer hjem og skal få ny halsko. Grunnen til at jeg er så glad i Tetis er fordi jeg liker å være kreativ og flytte på brikkene. Og jeg liker at jeg blir inspirert av Tetis-brikkene til å finne den rette i mitt liv. Jeg har ikke funnet den siste brikken i livet mitt enda, men jeg håper på å finne den snart. Målet mitt er å finne den rosa firkant som passer perfekt i min verden og mitt liv. Nei! Nei, ikke firkant! Nei! Nei, jeg kan ikke gjøre det nå! Nei! Vær så snill! Det var en ting jeg bedre om, og det var ikke firkant.